på den chipstacken, Kajan, som krevde dobling tidlig, i stedet ble det exit. Du fryktelig skuffa nå? Jeg litt skuffa. Jeg håpte kanskje det skulle spinnes opp, men sånn det. Ikke så mye for gjort. Hvem du anser som største favoritten til å ta den titelen akkurat nå? Det vanskelig å si. De alle noe vildbasse, men mange har skjetonger. Jeg vet ikke, kanskje Morten Li. Yngve Sten, hvis han får chips. Du har vist nå i ganske mange turneringer at du i stand til å manøvrere store felt, komme deg inn på finalebord, til tross for at du har en, hva kan vi si, en litt oversnittet aggressiv tilnærming. Altså, hvordan klarer du å manøvrere et felt så godt til tross for at du har involvert så mye? Nei, det jo mye fokus å følge med på litt hva folk gjør og sånn, sikkert. Men det skal jo litt held til også. Det jo, men ja, jeg prøver å finne ut hvor jeg kan hente chips og manøvrere meg ut fra det og ta ut fra utgangspunkt i svakheten til folk. Da. Motivasjonen nå for en NM-titel, er den blitt større eller mindre? Jeg blir litt større nå, faktisk. Men vi får prøve igjen neste år. Gratulerer. Takk skal du ha.